God hilsene, mine gode vinger og venner, og velkommen til nok en episode av tyrspillet Star Wars Knights of the Old Republic 2 The Sith Lords. I løpet av forrige episode så ble det krig, og den vant vi. Så det er nice. Og vi tok en prat med Jedi Master Brook Lamar, som egentlig ikke sa alt for mye nytt, bortsett fra at ja, ifølge han selv, så var det ikke The Jedi Order som gjorde at vi ble cut off from the Force. Selv om på en måte det visste jeg allerede, så jeg vet ikke helt. Men det store begivenheten som vi fikk til i forrige episode var at Disciple har blitt en Jedi. Han trener nå under The Force, og jeg er hans mester. Og så fant vi ut. Det virker som de to mennene, Disciple og Atten, tydeligvis har en liten ting for oss. Hehehe. Åh, romance, vet du. Har du noe å si til det, Atten? Something up? Questions? All right. It's another story, and it... Jeg kommer nok ikke til å klare å få influensen hans høyt nok til å få den historien, dessverre, så det er en liten lost cause, dessverre. Da er det siste stedet vi skal til. Det er Onderon. En planet som faktisk er veldig lik Alderaan, og det er confusing for det navnene er så like, men forskjellen er at Onderon... jeg er faktisk litt usikker på hvordan jeg skal forklare det i forskjellene her. Det er egentlig bare at Onderon dukker opp her, mens Onderon dukker opp i The Old Republic MMO-spillet. Og på Onderon så har du litt mer kjente familier i Star Wars-universet som The Organa Family. På Onderon så er det ingen som ligner der, dessverre. Men det får være nok for det. Let's go. Well, this is Onderon. It looks like there's a long line to get into the Isis starport. Something feels wrong here. A great disturbance here in orbit, and again on the planets below. I guess this blockade is a symptom of larger problems on Onderon. If they decide to do a cargo search, we're gonna be in trouble. Looks like we're about to find out. I'm receiving a message from some Colonel Tobin. Patching it through. The Ebon Hawk. I was told to expect your arrival. I don't know your business on Onderon, but it ends here. We've taken some hits. We can try to fight back, or I can outrun them and hide us on the jungle moon nearby. It's your call. We better run for it. To the moon. You know, just once I wish someone was glad to see us. But no, if it isn't weapons pointed at our heads, it's someone trying to blast us out of the sky. How badly is the ship damaged? It's taken a little damage, nothing too serious. I'm shutting down all unnecessary systems until we make repairs. It'll keep us from being a target. What now? Well, the space battle's still going on overhead. Since they were so eager to use our hull for target practice, I doubt they're just gonna forget us. Well, I don't like it. Onderon is about as far from the core as you can get and still be in the Republic. But even out here, the locals have heard of us. We're lucky I was able to find this place to land. Looks like something has cleared away the jungle in a few spots around here. Where did we land? Looks like one of the moons of Onderon. Not sure which one. It's mostly jungle and mountain.
I did pick up the remains of an old outpost near here. Maybe that's why there's all these clearings around. Maybe they were once settlements. There were no settlements here. Those clearings were most likely once craters or crash sites. Crash sites? This is Dxun, where the Mandalorians began their crusade against the Republic. The remains of whatever outposts you detected here are military ones. We should be careful. This is where the Mandalorian War started? This doesn't look like much of a battlefield. Much is buried here, and there is much that should remain buried. We need to get to Onderon somehow. Until the ship is repaired, we're not going anywhere. Unless you can find another route to Onderon, we should sit tight. There may be a means to get to Onderon by another route. The Force has guided us here for a reason. We should explore our surroundings. There is something here. Something? Oh, there's something here, all right. Predators. Not small flit darters, but big, mean, nasty predators. Nevertheless, we should explore our surroundings. And that nearby outpost would be as good a place as any to begin. Let's head to the outpost then. Well, if you go, be careful. No telling what other ships were forced down in the battle. I have a feeling the ship will not be repaired until our business here is concluded. Do I make myself clear? Yeah, I understand. What's so important about this place? This is where the Mandalorian Wars began. She fought here once, and there are things here she must see. She fought here? Why didn't she say anything? Do you speak of all your battles? Or are there some you wish to forget? Ok, det var litt sånn ekkelt egentlig. Hva er det nå Kreia planlegger? Ja. 18 før vi ikke tar med oss. Lurer litt på om vi skal ta med oss Disciple og Mira kanskje, for å få litt sånn blanding i det. Jeg liker Visas veldig godt, men vi må jo spice dette litt opp, og ha litt blanding på det. Ups. Hun må leveles opp, ja. Den er grei. Dex. Og masse, egentlig. Wow. Noen ganger så tror jeg hun har litt for mye på seg. 415. 527. Den er jo så mye bedre, egentlig. Jeg håper i hvert fall det er betydelig bedre, så vi får se. Jeg vet ikke om jeg liker dette her noe særlig. Egentlig, jeg liker ikke denne plassen generelt. Altså, dette er ikke så gøy, det må jeg innrømme, men man får se hvorfor. Oi, sånn. Jeg tror jeg kjører en sånn, mens du kan... Oi. Du har det ekstremt litt... Nei, shit. Du kan jo ikke bruke force powers når du ikke har... shit. Ok. Vi må ha noe som ikke restricter force powers. Depleted. Da kjører vi til burst speed i stedet for. Wow, han er nødt til å ha mye mer force powers hvis han skal være nyttig for oss. Ingenting fungerer der. Egentlig, hvor god er du nå? Altså, det kunne vært bedre, men det kunne søren med vært mye verre, så nice. Det er bra, Disciple. Ok, dyrekrig her nå. Dette var litt weird. Jeg kjører dobbelt opp her, så får vi forhåpentligvis se om dette funker. Jeg skader det, men... jeg fikk alle knockene her. Jeg var nesten alle. Tigeren fikk jeg ikke knockene her, men det får nesten gå fint. Og la meg gjette. De leder bare til samme vei. Hva slags piss er dette her egentlig? Hvorfor har han lagt inn sånne ting? Det er oppriktig bullshit. Altså, det er ikke bare en mening. Ja, her var det bare level up shit. Sånn. Klarer da i minst det meste one-shot ganske mye her nå da.
Det var liksom egentlig ikke vits å bare gå tilbake, men ok, remains. Jeg trenger jo ikke grenades på den måten, jeg bruker det ikke så mye. Og så sidequestene her, de så kjedelige noen av de. I hvert fall, jeg vet ikke med resten, men jeg synes i hvert fall de det. Og det som egentlig er mer problemet med de her, det at mye innhold som du på en måte må få med deg utrolig kjedelig. For det er på en måte ikke bare å skippe gjennom det, det liksom, du er nødt til å ta del i det, uansett om du vil eller ei. Shit. Det lover ikke godt for noen av dere. Skal du kanskje ta og bare fyre av sted? Her var det jo en droide, men... ok, vi kan ta og slakte resten av de. Greit det. Sånn, ja. Men, la meg se. Remote droid has been eaten away by the jungle. Ja. Ja. Hvis han spist vekk, så får vi i så fall bare respektere det. Tiger? Hva gjør du her? Jeg sikter feil. Nice. Hvis du har Master Critical Strike, så kan du jo til og med nokke de så hardt at de blir litt sånn confused i et øyeblikk. Og det er gøy. Men jeg har aldri brukt noe særlig, for det er det svakeste slaget man har her. Nice. Part components. Dead Republic pilot. Revan says we must take Dxun. Our wing of military droid carriers are to fly in low and drop our payload onto the jungle moon. Once the droid hits dirt side, they'll seek out a Mandalorian base and pave the way for our ground troops and the Jedi. We're expecting heavy resistance, and if the droids can't take out the anti-air turrets, it's going to be one short mission. But we cannot fail. Nei. Da burde jo jeg vite egentlig nøyaktig hvor vi her nå. Altså, figuren min burde jo vite det. Jeg har ikke parts av dette som det egentlig. Jeg hater når de skal tvinge meg til å bruke parts jeg ikke egentlig vil bruke. Og så er det fullt mulig jeg egentlig burde gjøre det. For en annen grunn. Jeg husker ikke hvorfor, men av en annen grunn. Det er noe som slår meg på den måten. Mains? Credits? Men så er det jo... det er folk etter meg, selvfølgelig. You thinking what I'm thinking? These jungles are filled with long, narrow paths, dumb beasts that just keep charging at you. This place is perfect for mines. If the carcasses were worth anything, you could make a fortune. Vel, nice for så vidt, men jeg tenker ikke på det, jeg. Jeg tenker mer på det at her er det bare masse folk som har lyst til å drepe meg uansett hvor jeg går her nå. Hva er poenget med å gjøre det? Oppfører det fortsatt rart ut der. Altså AI-en egentlig. Hva skal jeg med detonator gloves, sånn egentlig? Jeg er det, ja. Men, ja. Vi får klare ikke uten deg et lite øyeblikk. Altså, nå var det remains der her. De er så inconsistent, noen av de her. Oi. Det er vel de antagelig. Sheesh. Var det de som skjøt meg, eller var det noen andre enn bounty hunter som bare vil prøve? I don't know. Men her er det i det minste.
Donos emeragith. Wanara korachi drumta sa inchobin sasha. Dosimana rachata. Taranamo sibu and asarans. Krema sunkun ratungala. Chawi mo jubu kosoracha. I didn't start the space battle. Taranamo sibu and asarans. Krema sunkun ratungala. Chawi mo jubu kosoracha. Donos emeragith. Wanara korachi drumta sa inchobin sasha. Dosimana rachata. What do you mean? Dawacho simu poendo rakawa ichi rendumu mopa rama kawana abawasi. You kroren wan mapusiti nolara. Why are you hunting me? Donos emeragith. Wanara korachi drumta sa inchobin sasha. Dosimana rachata. Can we make a deal? Moka kamaran endoso ran with no chabi. Du ran tamana sobu. Taranamo sibu and asarans. Krema. Du kan ikke skyte meg utenpå å drepe meg, så sorry to burst your bubble her nå, din store tulling. Du skulle liksom bruke force wave. Nice. Der, ja. Å, det var en tiger inne i miksen også, ja. Greit. Hva har du for noe å gi meg da? Argaruk. Wow. Bare gi meg øksa til familien din. Det er ikke noe jeg kan salvage herfra, er det det? Hadde vært litt greit hvis jeg kunne ta noe fra deg, men det ser ikke ut som det, nei. Den der er skader, men ok. Hvis ikke man springer den, så må jeg eie den. Det er mulig. Sånn. Jeg så jeg kunne gå inn til høyre der, men jeg vil ta en kikk her bare for å være sikker. Records. Ok, penger. Det var ikke egentlig det jeg tenkte på, men ok. Dead Republic soldier or failure. Hidden Mandalorian anti-air turrets forced us to crash outside the landing zone. We lost half our troops to beasts streaming out of the jungle, and the rest of us are getting hammered by the Mandalorian replacements. We're pinned down, cut off from command. Where are those damn Jedi? Jeg har en liten stygg følelse for at det er godt mulig jeg var en av de generalene som da ikke dukket opp her, dessverre. At ting gikk veldig galt på grunn av meg. Shit. I så tilfelle, så beklager jeg så mye, men jeg fikk ikke gjort så særlig mye med det akkurat nå. Det er alt for mange år etterpå. Jeg håper i hvert fall i det minste at etter jeg var sendt i eksil av The Jedi Order, at jeg i hvert fall gikk og beklaget til familien, til de døde soldatene, og gjorde det litt ok, men det hadde vel egentlig ingenting å si, vil jeg gjette på. Hvis det skal være kynisk, selvfølgelig. Jeg vet ikke, jeg. You let the ship escape? I will deal with your failure later, Captain. But for now, find that ship. Our ally has indicated that the Jedi hasn't left the system yet. Send a detachment to Dxun. If you find anything, alert me immediately. Now get out of my sight. Han er litt sånn utålmodig, virker det som. Men jeg vet ikke helt hva det er han vil med meg, selvfølgelig. Men det er noe jeg kan finne ut av en annen dag. Rett og slett i en annen episode, selvfølgelig. Men det er bare... Vi liker å være litt sånn. Åh, det var pent nå. Det er så mye bedre når det i hvert fall er 2 Jedis her. Jeg trodde oppriktig den der døde på det slaget jeg ga han, men tydeligvis ikke. Uansett. Force sensitive. Unarmed specialist, det får gå fint. Du har vel egentlig nok treat injury, så du burde egentlig gå inn på noe annet. Powers. Kanskje vi skal gi deg en force, sånn her force push. Så har du i hvert fall litt å gå på.
Jeg vet ikke om han fikk mer force energy nå, i hvert fall sånn at han bruker mindre, men det får så være. Watch it, Jedi. There's a body in there. A lone Mandalorian. Fresh kill, too. I can't figure the percentage in them still being on this rock. Do you think he was alone? Most Mandalorians I know are mercenaries, and not the cheap kind. Whoever hired him had a good reason to send him to this jungle. There may be more of them around. Keep your weapon charged. Ok, men du avbrøt meg for å drepe denne her. Det var så vidt jeg fikk gjort noen ting. Men ok, Dead Mandalorian, hva har du til meg? En blaster og ingenting egentlig. High-grade explosives. Use thorium charges to open this door. Det er snodig egentlig, fordi på en annen playthrough av dette her for flere måneder siden, så fant ikke jeg de der. Så jeg fikk ikke åpne den døren, og det var veldig snodig, men nå klarte jeg det tydeligvis. Yay! Og jeg husker selvfølgelig ikke hvor det var jeg fant de der charges heller, så du får egentlig bare se en av episoderne mine, så får du se. Slipper jeg i hvert fall å føle meg dum. Ok, metal box. Rakettene driter jeg egentlig i. Den er for så grei. Targeting scope mark 3, den er nice. Jedi robe, men jeg har de allerede. Rodian Deathblade, egentlig bryr meg ikke. Da har vi i hvert fall klart å lute ganske mye av dette her, men vi er ikke i nærheten av ferdig ennå. Det har bare gjort sånn 20-ish minutter. Ja. Jeg elsker dette her nå. Dette er den configuration jeg ville ha. Åh, nice. Ok, hvorfor er det en camp her da? Hold it right there. We've got you surrounded. Great, just what we needed. Mandalorians. I'm surprised you got this far. The jungle doesn't usually let its prey go that easily. What are you doing here? What is with Mandalorians and this damned moon? We claimed this moon decades ago when we reforged ourselves after Exar Kun's defeat. Some of us call it home. Why are you trespassing here? Our ship crashed, and we were forced to land here. We expected as much. Few visit Dxun by choice. We have orders to escort you to our camp. Our leader wants to speak to you. Okay, lead on then. So you're the intruder. Our sensors picked up your handiwork in space. I am Mandalore, leader of the Mandalorians. I thought the Mandalorians were disbanded. Scattered perhaps, but we're still alive. Alive and rebuilding. What is this place? This used to be the heart of the Mandalorian war effort. From this complex we commanded an armada that had the Republic on the run. It didn't last. I'm trying to get to Onderon. Do you know how I can get there? So it's transportation you want. It so happens I have a small shuttle that's more than capable of running the Onderon military blockade.
I make occasional trips to ISIS for information and supplies. If you want to go with me, you're going to have to prove your worth. How can I prove myself? Figure it out yourself. Ask around. See if you can make yourself useful, or something that'll show what you're made of. So there's nothing you can think of? There is one thing. Before your ship landed, we were preparing some demolition work. All the activity forced my men to stop before they finished. The charges need to be detonated before anybody comes across them, so all you'd have to do is flip a switch. Why not just go back and do it yourself? We want to keep a low profile, so we've recalled all our patrols in the jungle. Setting off some high explosives isn't a textbook example of subtlety. That sounds too easy, but I'll see what I can do. I'll let Kex know that you check out. We found more gear than we can use, so you can trade with him if you need some more supplies. Be careful in the jungle. Our patrols have stopped until the space traffic dies down. The challenging beasts have been cleared from the area, but what's left might still be too much for you. En ting jeg bare vil be alle om, legg merke til stemmen hans sin. For dette er noe som kommer til å ta, det er sånn en tie til Kotor 1, som det er godt mulig, hvis man så på serien min, at man ikke egentlig får vite så mye på, fordi jeg var litt dum og pratet ikke med alle teammedlemmer som jeg hadde i Kotor 1. Det viser noen ganger at jeg var dum, og jeg burde ha spilt litt mer før jeg prøvde meg på ting, men ja. Kex. Det er så veldig morsomt at det er en av de som heter Kex, men må vi se. Trenger du tilfeldigvis hjelp? Alright, stand back. Let's see if that... Sith's blood! Fixing anything in this rot-infested place is an uphill battle. Anything I can help with? This jungle attacks anything made by man. Restoring the generators and computer systems is no easy task. I've had some practice restoring computer systems, if you need a hand. I'll take whatever help I can get. Whatever wires and tech haven't been corroded by the jungle are at least 10 years old. I'm trying to get the relay dish operational, but several components are broken and need repair. Without the relay, we're vulnerable to attack, especially right now. Your space metal may have attracted unwanted attention, and our shuttle sensors can't cover the whole moon. So what should I start working on? Seems just about everything involved with a relay dish is broken. I've been trying to fix it for weeks and still no success. If you think you can help, there's the broken cables right over there, and the relay maintenance structures behind me. You can find the telemetry computer in there. The only thing I know for sure is we need a new phase pulse converter for the tracking computer. Where can I find one? We actually already found one in an old weapons cache, but flaming Canox ate it. Ate it? That's a problem with Canox. They'll leave you alone if you keep your distance, but if you turn your back on the pests, they'll eat anything they can get in their mouth. So how do you propose I find it? Just gut every Canox you come across. You wouldn't believe the things you can find in those little beasts. I'll start looking. Alright then, come. Vel, kan vi ikke bare begynne med å fikse de der? 4 parts, vel? I did it. Selv om nå har færre parts enn det jeg begynte med. De der ser ut som de wrestler egentlig. Som hvis jeg ser å fikse den der godeste Relay Edition, eller hva det er for noe. Skal bare ha tak i det som er oppi her. Stikk av med cashet det sitt. Hehehe. Stikk av med det der også. De fighter så mye, de her. Alt er jo... Workbench, tell it to me. Spikes, hvor det jeg fikk så få fra, egentlig. Liker ikke når de koster meg så mye, men vi får på en måte ikke gjort så særlig mye mer med det. Vel, det er skipet som han bruker, han Mandalore. Jeg vil bare ha det som er i boksene her, bare fordi. Altså, jeg er jo nødt til å ta i bruk dette med tanke på hva han skal gjøre. Uansett, som jeg ser.
Jeg følte den strengthen var egentlig litt sånn mer viktig. Der fikk jeg i hvert fall litt. Men det var jo ikke nær nok egentlig, dessverre. Dueling shield, det driter jeg egentlig pent i. Sånn shit. Vel, da har vi på en måte en ting som vi har fått gjort. Altså, vi har begynt på en ting, men så er det jo å få tak i det der her skitet som den der, det dyre svelget. Assault rifle, er den tilfeldigvis bedre enn det du har? Skal vi se. 3 til 14, den kan oppgraderes. Men jeg har ingen gode oppgraderinger. Da sier vi at den her er bedre. Bare ting jeg ikke som jeg vil bestandig. At jeg finner på en måte ikke hva det er leit etter. Mandalorian Sergeant. De er litt sånn... Det er jo bare ren inspirasjon fra alt det moderne militære. Nå vil vi se. Da har vi en guide, patrol guard, captain. Har du tilfeldigvis noe, sier du? We've called off our patrols outside the camp, but without our patrols, some of the larger beasts. Is there why did you call off your patrols? Our sensors picked up 3 ships landing in this area. If any of the Onderon military comes searching for those ships... 3 ships? There was my ship and the Duro ship. Who was the third? I don't know. It was some sort of freighter. Knowing some of the larger Dxun beasts, Why are you hiding from the Onderon military? Jeg beklager for øvrig det at jeg skipper teksten, men jeg prøver å spare tid. The people of Onderon still live in fear of us. Their resistance was laughable. We cut through their defenses like vibroblades through cloth. If they knew we were here, they would eventually gather enough courage to attack us. Is there anyone else on the moon? Who knows? Our relay dish is down. The Onderon military has cordoned off the planet. It's like someone is searching. Det var den. Skal vi se. Guide. Her, kanskje? Det er han som er keks, ja. Yes? Is something wrong? Unnskyld meg. Du skulle liksom snakke til han. What do you want? You greet everyone that way? Just you. You're no Mandalorian. I don't know why Mandalores let you roam free, but I'm Kex. And Mandalore's ordered me to let you have access to our supplies. It's not free, though. Let's see what you have. Let me see. I form av weapons så hadde du skit. I form av defense så hadde du også skit. I misk så hadde du bare skit. Men du har noen advanced medpacks, og de vil jeg ha en del av. Sånn. Men la meg se. Do you have some sort of problem with me? Yeah, I do. I don't know why Mandalore would let some outside if it were up to me. I am, and you'd better not forget it. I won't, as long as the Mandalore's orders stand. How did you end up as quartermaster? The greatest honor for a Mandalorian is to distinguish themselves in battle. But as age comes upon us, some are forced to find honor in other pursuits. They assist as freighter pilots, technicians, or quartermasters. For someone young like me, this... Jeg trenger egentlig ikke vite noen ting fra han. Dør guide, har du tilfeldigvis noe? Ready to head back to your ship? Yeah, let's go. Follow me. Så kan vi fast travele, men da må egentlig jeg bare lete rundt gjennom hele jungelen etter alt mulig shit. Skal vi se. Har den også low battery? Det er jo bare skit. Ja. Jeg holder på i hvert fall litt til. Sånn, da skipper jeg egentlig at jeg måtte gå hele den lange, kjedelige veien. Men vi er ikke ferdig helt ennå, for dette kartet er massivt. La meg se. Take assistance, then... Let me see. You should tell Suka what you
Åja. Jeg trodde jeg måtte finne den der component-greia i stedet for. Ja. En explosive situation. Vi får se hva vi kan få gjort i den delen her, i det minste. Jeg vet ikke egentlig hvor mye det er lov å få gjort i løpet av dette her, men det får nesten så være. Vi går denne veien, kanskje. Akkurat her, så er det ikke noe å si hvilken vei du gjenger, så lenge du gjenger alle minst en gang. Så det er bare å vite det. Her. Ok, hvorfor kom ikke Disciple og hjalp meg der? Facepots kan være core, nice. Da har vi i hvert fall funnet dem i sko. Jeg håper det var den eneste vi skulle finne av det her, men det er mulig jeg tar feil der. Det som er rart, jeg kunne jo avslutte her med en gang, men nei, det skal jeg ikke. Oi, hva er dyret dette? Wait a moment. Do you see that boma over there? The force flows through even these simple creatures. If you empty your mind, you may be able to feel its thoughts. They aren't fully formed, basic instincts, urges, dominated by every breath and every moment, primal and unsophisticated. I feel it. Good. Beasts can be easier to affect than other sentients, but you must bridge the gap between what distinguishes us and them. You feel its consciousness, yes, like a low wind before the storm. Use the force to create a barrier around it. Make it with care and subtlety. I'll try. You came close, and you have potential. With practice, you can make any animal passive and pliable. But the cage around their perceptions is a fragile thing. Many things can break its hold, violence especially. Can anything else be done with beasts? With the force, anything is possible. But that is the end of the lesson for now. Beast trick. Det er en ting man kan gjøre nå, selv om jeg ikke... Jeg har aldri fått bruk for det her, altså noen gang, og det er liksom trist å si, men... It's the truth. Yay, nå kan vi bruke battle meditation som disciple. Og det hjelper jo alle, så det er jo betydelig mye bedre. What? Oi, du skyter en youngbow nå. Det var egentlig nice det at du klarte nesten å drepe han før jeg hadde registrert at han var der, så det er nice med det. Men ikke vet jeg, det var ikke egentlig dette jeg tenkte mest på. Det er bare meg selvfølgelig, men ja. Sånn. Mye shit å finne her hos her. Damn it. Ups. Hva er da denne veien her da? Enda mer shit. Nice, sier jeg bare. Her var det en kølle, skal du se. You there, I am in need of your assistance. What are you doing up there? A patrol was sent to look for weapon caches in this region. They found 3 sites that looked promising. Zarka, my commander, told me to prove myself by taking explosives to those sites and uncovering the caches, if they exist. So how did you get up there? This was the first site. After easily dispatching some Maras, I removed my pack and began to plant my charges along this ridge. When I finished setting the charges, I looked down to see Canucks swarming all over my pack. The pets were eating everything. I killed the Canucks, but then a herd of bomas arrived. I had no more ammo. The extra energy cells I had brought had been in my pack, so I've been up here, weaponless for 2 days. You ran out of ammo. Isn't that against the Mandalorian code? Blaster rifles don't use much energy, and their energy cells last a long time. How often have you had to change ammo? I can't believe you're outwitted by Canucks. They're the Giska of Dxun. I do not need you to echo my
failures to me. I need your aid. Or what? If I give you enough time, perhaps a Canuck will eat your armor. You're not exactly in the best bargaining position. Enough of this. If you're only here to mock me, then leave. Nei, vi kan snakke til han. Jeg måtte bare ha det litt Are you gøy. here to ridicule me further? Åh. Let me see. Why should I help you? Do you expect me to beg? I only ask that you help a warrior face a more noble death. How can I help? You must have cleared a path through the beast coming here. If you take care of the Boma beast, I can make it to safety. I'll go drive off these bomas then. Your actions are worthy of a Mandalorian. Wow. Og det liksom praise? Åh, det tåpelig å være Mandalorian nå. Det skal jeg bare si. Dammit. Det rister så i kontrollen når de her løper på meg. Vi er så gode. Ikke noe der. Ja vel nå. I'm grateful for your help, stranger. I'm returning to the Mandalorian camp now. I won't forget this. I have only one request. Please, don't mention this incident to anyone. Even though Mandalorians were your sworn enemy, you would still save one in need. You're a woman of many levels. No one deserves to die like that. Selv om jeg egentlig frister ved å si noe annet. I'll have to think on what you said. Wow, så fikk jeg influence med han nå. Sheesh. Ok, før jeg prøver på det der, så skal jeg i hvert fall save i tilfelle jeg dreper meg selv, fordi jeg stoler ikke helt på denne her. Sånn. Press button. Så det var egentlig ment for å drepe han, ja. Det er bare skikkelig morbid, vet du. Wow. De er ikke gode til å ta vare på sine egne, det er det ikke. Men krigerkulturer er jo veldig glad i å droppe de svakeste, og ta hånd om de sterkeste. Så the survival of the fittest er vel egentlig deres creed, og det er ikke en bra creed, det skal dere bare vite. Wow. Ok. Det er jo litt til å få gjort her, men jeg tror vi skal fullføre dette her i neste episode. Så da ser jeg pent og godt at vi avslutter her, folkens. Da håper dere likte denne episoden her. Og hvis dere likte denne episoden her, så håper jeg vil trykke igjen en like. Hvis du har noe å si, skriv en kommentar. Hva synes du så langt om serien og spillet? Er det fristende å prøve det selv, så si ifra. Hvis du ser på, men ikke abonnert ennå, abonner gjerne og bli en del av Tyrs Vinger på YouTube. Men frem til neste episode, så håper du som ser på, ha en fortreffelig dag, en fortreffelig uke med fortreffelige folk. Så snakkes vi med i neste episode av Tyr spiller Star Wars Knights of the Old Republic 2 The Sith Lords. Snakkes da!